Hei hei, nå skal vi se på hvordan vi kan bruke skjemaer, sånne små fine bokser som popper opp på skjermen, sånn at brukeren kan fylle ut den informasjonen som vi ønsker. Jeg har laget en liten salgsrapport her, hvor vi i hovedarket viser summen per periode for et bestemt år. Dataene ligger på en egen fane her, hvor vi har årstallet i toppen, og så har vi månedene nummerert nedover her. Jeg pleier å lage et ark som heter parametre, hvor jeg fyller på de tallene som styrer rapporten. Sånn at hvis jeg skriver 2011 her, og går tilbake på rapporten, så har tallene endret seg. Skal vi se, 57611, vi kan sjekke den på 57611, ja. Så nå viser den tallene for B-kolonna i stedet for D-kolonna som vi hadde i sted. Jeg har lyst til å vise hvordan vi kan få en boks til å poppe opp når vi åpner Excel-arket, sånn at vi vet at det er det første som blir gjort. Da kan vi se litt på formelen her etterpå. Den er morsom, den også. For de som synes sånt er morsomt, da. Nå trykker jeg Alt F11, og så går jeg inn i Visual Basic. Og da vil jeg sette inn en user form, et skjema. Da får jeg opp en liten sånn boks. Og den A-en her, label, den beskriver hva det er som skal fylles inn. Og så kan jeg klikke inn i den. Skriver jeg bare år der. Så setter jeg inn en tekstboks. Så strekker vi ut den der, kanskje ha den litt høyere. Ja, kanskje vel høyt. Og så er det en liten trykknapp som jeg har lyst på her. Og der skal det bare stå OK. Så kan jeg justere størrelsen litt. Så heter den jo userform. Og det er caption, som er navnet du ser i toppen på den. Mens userform 1, det er navnet på selve den boksen her. Nå har vi fått en fin liten boks. Og det feltet her, det kan jeg knytte til en celle i regnearket. Og da har jeg lyst til å knytte den til den cella hvor årstallet står i parameterarket. Da må jeg inn på Control Source. Så skriver jeg at det er parametre B1. Det tar jeg på husken nå. Og det er riktig, ser du, for nå dukker 2011 opp her. Så nå er den knyttet til den cella i arket. Nå vil jeg at når jeg klikker på OK, så skal den bare lukke den boksen. Da dobbeltklikker jeg på den knappen. Så skriver jeg bare «Gjem deg», «Hide». Det er det jeg trenger å gjøre for å lage selve boksen. For å få den her til å kjøre automatisk når vi starter opp, så må jeg ha en makro som heter AutoOpen. Nå legger jeg til en modul, det er en boks til å ha makroer i. Og så kaller jeg den subben AutoOpen. Og så sier jeg at det som skal gjøres ved oppstart, det er å vise den userformen som vi kjører her, som vi har laget.
Da lukker jeg dem. Og så lagrer jeg regnearket. Og se hvordan det blir dette seende ut da. Nå henter jeg opp brukerskjemaer. Så må jeg aktivere innhold. Og nå ser du, nå popper boksen fint opp. Hvis jeg nå velger 2013 og lukker boksen, så ser du at den oppdaterer seg automatisk. Nå kan det jo hende at jeg har lyst til å se på flere år, og da er det ganske upraktisk å måtte gå inn og ut av regnearket for å gjøre det. Sånn at vi kan lage en knapp i regnearket som starter den boksen her. Nå har jeg et lite valg her oppe som heter utvikler. Og det er ikke synlig i Excel som standard. Der må du inn på alternativer og enable det valget. Ja, jeg skal se om jeg kan legge på en kommentar på hvordan du finner det. Her kan jeg sette inn en knapp. Og så det som skal skje når vi trykker på den knappen, det er at vi kjører den som heter Auto Open, altså det samme som skjer når vi åpner selve arket. Nå kan du jo innvende mot det eksempelet her, hvorfor i all verden skal vi ikke bare skrive årstall i en celle? Det blir jo mest for eksempelet dette her da. Så nå klikker jeg på bytt år. Da vises boksen. Jeg endrer til 2012 og klikker OK, så endrer tallene seg. Morsomt, morsomt. Da ja, jeg lagrer dette her. Da tenkte jeg bare kunne se på den formelen som jeg bruker for å finne riktig kolonne i datasettet. Sånn at hvis jeg sletter formelen her, og så tar vi det på nytt. Så det jeg gjør er at jeg sier at jeg vil finne en kolonne, og søkeverdien, det er årstallet. Det er det vi er på jakt etter. Det står i toppen på kolonna på datasettet. Det har vi jo bestemt skal ligge her i B1. Og så spør den etter matrise, og det er de kolonnene som vi leter innenfor. I det tilfellet her så er det kolonnene B til E i dataarket. Og så skal jeg ha en radindeks. Den skal vite altså hvilken rad den skal lete i her. Og i rapporten så har jeg jo satt inn periodenummeret her. Sånn at vi skal ha den cella. Og den vil jo da gå til rad nummer 1. Der står årstallet. Så må jeg legge på 1. Og jeg skal ikke ha noen omtrentlige treff her. Jeg skal ha treff eller ikke treff. Og da får jeg 61046 på januar 2012. Jeg ser på januar 2012. 61046. Puh. Ok, det var litt knapper og innfyllingsbokser, eller utfyllingsbokser, hva man måtte kalle det. Og fin kolonne. Det får vel være bra for en dag. Ha det strålende. Hei og hå.